Bent Skammelsrud som får en velfortjent hyllest for alt han har bidratt med. Ikke bare for Rosenborg på Lerkendal, men for norsk fotball generelt. Spilleren som har vært i Rakkestad. Drøbak fra Martin Malmø, og så det også Nils Arne Eggen, 13 seriegull som trener. Et av dem i Moss i 87. Mange mener at det kanskje den største prestasjonen. Og så det Skammelsrud med 11 strake seriegull for Rosenborg. To fargerike på hver sin måte og karismatiske representanter for norsk fotball. Kjenne blomster fra Rosenklubben da, Roar. Og Rose. Sikkert vil kona til Roar Strand hva der skjer her, og det også flere av samboere og kona da, til Rosenborg-spillere, og får dem blomster fra samtlige spillere. Det var en fin gest. Og et følelsesladet øyeblikk på Lerkendal. Alle har jo selvfølgelig fått med seg det at mange spillere i Rosenborg, spesielt av de etablerte og den som står nærest, Bent Skammelsrud, mener at den burde ha fått seg enda en sesong fordi at den har levert så gode kamper for Rosenborg da og i høst. Det jo den siste tredjedelen av denne sesongen, så har jo Bent vært som den har vært de siste sesongene. Alldeles strålende og knapt gjort feil som et anker foran midtstopperen til Rosenborg. Ikke like skapende, ikke like offensiv, men en pliktoppfyllende ærekjær fotballspiller som alltid leverer varene fysisk sterk. Så ser vi situasjonsbildet. Har veldig lyst til å vinne avskjedskampen. Bent Skammelsrud fikk ikke opplevd det, og har fått opplevd så mye annet med sitt kjære Rosenborg. Nei, det ikke vanskelig å finne argument for å, at han skulle ha tatt med Bent videre. Det er det, men samtidig så må han også ha forståelse for Åge Harenes, også Ola By Riise og resten av den sportslige ledelsen i Rosenborg, når de velger da å velge ut en av kontinuitetsspillerne, for det blir litt tøft for Rosenborg hvis alle de skal slutte samtidig. Rosenborg har betytt mye for Rosenborg og satt den på fotballkartet, eller tre denne trojkaen. Odd Iversen, Harald Sunde og Nils Arne Eggen er jo starten på historien. To eller tre veldig gode spillere. Ja, de startet jo den første liksom store æren for Rosenborg da i 66. Da kom jo Harald fra Nidelv og Odd slo gjennom i CU-ball, og den trioen var jo også da sammen på landslaget. Her ser vi ærestribunen til Rosenborg. Favna full og vel så det, begge to. Har de vasa til det der igjen da? Du kjenner jo han igjen i hvert fall. Det er bare fra bord og gjør klart. Ja, avskåret Rosa kommer på bordet faktisk, eller praktisk talt hele Lille. Så får vi en kjent hyllest da, gjennom en ikke så lite kjent artist da. Elvis Presley. If I can help you.
Falling in love with you, sang Elvis, og det sang også Lerkendal sitt trofaste publikum for Bent André Skammelsrud og Nils Arne Eggen. Naturlig da, at det kjernen som får drakta til Bent Skammelsrud, supporterklubben til Rosenborg. Den der henger nok rimelig høyt da, for den av dem som fikk det. I kjernen så har Rosenborg så absolutt fått et flott fotballpublikum. Nå er det Vera Lynns stemmekraft som ruver utover Lerkendal stadion. Den gir seg ikke. Skal skjønne i Saks og Mathias som blir demokratiske. Fettens megler på trøya, men han får rosa fra supporterne. For dem som synes han så noe blankt i øynene hos publikum på Lerkendal, så var det ikke flomlysene. Skal rygge til å bære en sånn avsked også. Alt har en ende, også en fotballkarriere. Og forbent det å vite at den dagen er slutt, hvor du skal opp til det fenomenale miljøet blant spillerne i Rosenborg. Det blir en realitet i morgen, så må det være tungt og vemodig for en spiller som har veldig lyst da, til å fortsette. Og hvem vil ikke tjene godt? Store opplevelser, og ikke minst av det fenomenale miljøet de har i brakka på Lerkendal. Samtidig så vil jo begge to være med videre da, i Rosenborg, og der har kanskje en del norske klubber noe å lære av nettopp Rosenborg, det å ta vare på de som har vært med og bidratt. Vært rundt hele Lerkendal stadion, Nils Arne, Bent og resten av Rosenborg-spillerne. En verdig avskjedskamp så absolutt for begge to. Og et gripende øyeblikk for supporterne. Ungt og gammelt som følger Rosenborg i sitt hjerte. Saluta også for Nils og Bent, for det skal bli et intervju på indre bane med begge to. Sånn som økonomien i den kommunen vi representerer, Knut Torbjørn, så håper jeg enda at Rosenborg betalt til fyrverkeriet selv. Det tror jeg nok de har. Hvis ikke så blir safta tynn en del plass.